Fenomenalt. Jeg synes det var dødsbra. Dere gjorde en kongejobb begge to. Jeg kunne fint ha forsvart å ha med begge to videre. Men i og med at jeg må treffe et valg, så må jeg si at den som går videre i dag, er Paul. Paul! Gratulerer til Paul! Paul er altså videre til neste runde, og det betyr at Audun kan stjeles. Ja, vi har deg med. Takk skal du ha. Lev og stjele, Audun! Ja, så klart. Kjempe. Jeg er veldig glad for at jeg har fått på her. Ja, dette klarer vi. Ja. Det er veldig glad for at du går videre. Ja, ikke det videre.